sitter der, jo. Ja. Vi har med alle sammen. Takk skal dere ha. Både til gjengen på tribunen her og til dere tre. Jeg tenkte dere skulle få bli sittende og møte den neste gjesten vår. Han har også en spesiell livshistorie og har klart seg på tross av en del faktorer. Philip Boardman født i Lusaka i Zambia, der han også tilbrakte barndommen sin. Og her hjemme så kjenner vi han som Admiral P, som har blitt en av landets største artister med noe så unorsk som reggae. Og Admiral P har i løpet av noen ganske få år levert en hel perlerad av landeplager. Se på dette her. Kan du komme hit og snakke litt med meg? Ja du, jeg vil prate litt med deg. Kan du komme hit og snakke litt med meg? Du ser at jeg vil ha kontakt, all right. Så kanskje jeg skal kalle deg for en del. Kalle deg for sweet baby girl. Kalle deg for noe du ikke har blitt kalt før. Jeg sier elsker deg. Kalle deg for sweet baby girl. Kalle deg for dronning, Mrs. Rock my world. Jeg sier elsker deg. Kalle deg for sweet baby. Hyggelig å ha deg her. Hyggelig å være her. Vi må høre litt om den der livshistorien din, for at det er også litt av et eventyr. Ja. Altså, pappaen din var norsk. Ja, pappa var norsk, og mamma er fra Zambia. Ja, og så vokste du opp og ble født da i Zambia. Ja, faren min flyttet til Zambia, han var arkitekt. Han flyttet ned på sen 70-tallet. Og så møtte han moren min, og her ble jeg. Her kom jeg. Ja. Men du, altså... Var det mange andre hvite unger i gjengen din? Nei, jeg hadde ikke sagt det. Jeg hadde ikke sagt det. Der hvor vi bodde, så... Vi bodde liksom 10 minutter under en ghetto som heter Ngombe. Og det var der jeg likte å være best. Da. Det var liksom etter skoletid, så var det av med skoene på med sikkeren. Så ned til ghettoen og spille fotball med resten av barna. Og på skolen så var det liksom... Det var ikke så alt for mange. Vi var en 3 stykker på skolen, tenker jeg. 3 hvite barn på skolen. Mm. Fikk du merke at du var annerledes? Jeg likte ikke å tro at jeg var annerledes. For meg så var jeg akkurat som alle andre. Men jeg fikk jo høre det hele tiden, at han hvite mzungu heter det. Okay. Man blir kalt for mzungu, det betyr hviting. Okay. Så ja, man fikk litt press. Man ble jo mobbet litt, at man var litt annerledes. Men jeg liker å tro at det gjorde meg bare sterkere og gjort meg til hvem jeg er i dag. Du, skolehverdagen da? Hva slags opplegg var det i... I forhold til Norge så var det ganske annerledes. Det var ganske strengt, altså, må jeg si, i forhold til Norge. Jeg husker når jeg flyttet til Norge, så synes jeg det var... Jeg fikk litt sjokk hvordan alle barna snakket til lærerne, og jeg synes de var litt frekke generelt. For hadde det skjedd i Zambia, så ble man dunket, rett og slett. Åh! Så ja, det var litt annerledes, da. Hva slags straffemetoder var lov på skolen? Det var linjal på fingrene. Ellers var det å stå i hjørnet med hendene opp i været. Og den aller verste, hvis han skulle virkelig ta deg, så måtte du liksom ha beina dine sånn, og ta tak i ørene dine og gå. Mens klassen lo av deg. Resten av klassen lo av deg. Sånne ting. Det er så drøtt. Ja, det er ganske drøtt. Det er ganske drøtt. Det er derfor jeg sier det er totalt annerledes enn skolesystemet her i Norge. Da. Men så, etter en stund så ble faren din syk. Og måtte reise hjem til Norge for å få kreftbehandling. Og da kom etter hvert familien etter. Dere solgte unna eiendeler og dro til Oslo. Mm. Hva husker du av det her første møtet ditt med dette rare landet her oppe? Ja, vi ble liksom revd ut av Zambia i løpet av 2 måneder, tror jeg, fikk vi beskjed om at vi skulle reise og flytte til Norge siden pappa var syk. Så jeg husker når vi kom frem til Norge, så dro vi til sykehuset først for å se faren min. Og liksom hilste på han og var sammen med han. Så dro vi til tanta mi, som bodde i Asker. Og jeg husker at onkeren min, han var liksom, ja, fortere inn, kom inn og få ryggsokker og få ekstra genser og handsker og alt som er.
Og broren min, han ville ikke ha noe av det. Han bare, vent litt. Han tok av seg skoene og løp i snøen litt i grann, bare for å se. Man hadde ikke sett snø før, vet du. Så det var nytt for oss. Mm. Men så ble ikke pappa frisk? Han døde? Ja, han døde etter hvert. Vi var vel sammen med han her litt under et år. Ja. Så da var dere her i et land du kunne ikke noe norsk? Nei, vi kunne ikke noe norsk, og liksom, mamma kunne ikke noe om norske kulturen. Faktisk, når vi var små, så maste hun hele tiden på faren min at du må lære de barna norsk. Og så spurte han alltid oss, snakker du norsk? Og alt vi kunne var, vi snakker bare litt norsk. Det var det vi kunne. Så, og hun, ja, hun maste, men ja, vi lærte aldri norsk, så vi måtte gå gjennom det når vi kom hit, da. Lære alt sammen. Men da var du altså en guttunge, en 13-åring som hadde mistet pappa, du var i et helt nytt land, og du kunne ikke norsk. Hva gjorde det med deg? Hvordan reagerte du på Nei, den perioden der føler jeg var ganske vanskelig, for liksom, vi visste at pappa skulle dø, og når vi var i Zambia så fikk jeg beskjed fra familien, fra moren min sin side, at nå er du liksom mann i familien, nå må du ta vare på moren din, broren din og søsteren din. Og det satt meg litt ut, fordi det her skjedde så fort. Og heldigvis så er Norge veldig trygt, da, at jeg ikke måtte bære hele det lasset, da. Men ja, det var en veldig usikker tid, og det gjorde at jeg ble litt sint og ble litt rebell, da. Jeg var litt sånn usikker på hvordan ting skulle gå. Mm. Hva slags ungdom var du? Du sier du var rebell. Ja. Nei, man var en liten pøbel, liksom. Man er jo Ja. Nei, man har gjort ting som kanskje man angrer på etter hvert. Men ja, som han snakket om, man finner de som man er like barn leker best. Det er som andre barn som kanskje har samme problemer som meg, som har kanskje ny i landet, eller går gjennom samme problemer, da. Så, ja. Hvor langt rotet du deg ut, da? Har du vært på gærne siden av loven, for å si det sånn? Ja, man har tatt en tur der, ja. Ja, men det er ikke noe jeg er stolt av, da. Og, ja. Men det er erfaring i livet. Opplevelser gir erfaring i livet, så det gjelder bare å snu på det og få noe positivt ut av det. Jeg føler at dere har noe til felles her. Vi har det. Jeg tror det. Jeg tror det, absolutt. Men du var redd av deg, da? Reggaen eller kjærligheten, eller begge deler? Begge deler, egentlig. Jeg liker å tro at det er musikken som hjalp meg på rett spor, altså. For etter hvert så begynte jeg å høre mye på reggae og gå inn for å høre budskapet musikken har og styrken den har. Og liksom det fikk meg til å tenke meg godt om og gi meg styrke til å finne meg selv, da, som person. Mm. Og du begynte å lage musikk, men det tok jo altså, lang tid før det ble en suksess og noe du har da mulighet til å leve av. Mm. Så du jobbet litt her og der, jobbet på gamlehjem? Jeg jobbet faktisk på gamlehjem. Jeg jobbet som oppvaskehjelp på restauranter. Jeg tok det jeg fikk, for å si det sånn. Det var ganske vanskelig. Jeg husker når jeg begynte å jobbe på gamlehjem, så ble jeg ganske satt ut, fordi hvordan de eldre blir behandlet, eller blir bare droppet på sykehjem. Det er liksom veldig kulturklasj med Afrika, fordi i Afrika, de eldre blir sett på som vis, og veldig respekterte. Og det var så mange ensomme gamle folk, så jeg synes det var bra å sitte ned med dem og høre historier fra gamle dager, og man lærer mye fra de eldre, vet du. Men du fortsatte med musikken. Fortsatte og fortsatte og fortsatte. Og så i 2011 så kom det en EP fra deg. Med altså, to låter, både Spinnvill og Snakke litt. Ja. Altså, hva tenkte du da? Var det da liksom et siste forsøk? Ja, det var veldig vanskelig tider på den gangen der. Jeg tenkte at hvis jeg skal fortsette med musikken, så må det skje et eller annet snart. Jeg kan ikke drive og holde på sånn som nå. Mm. Tenkte kona det samme, eller? Jeg tror hun gjorde det, altså. Jeg tror det. Nei, men det var flere fra flere sider hvor jeg hørte at det er ikke noe vits å holde på med musikk. Men da tenkte jeg at jeg skulle gjøre det et siste forsøk, da. Det er liksom første mission, at jeg skulle synge på norsk og prøve å gi dem noe på min norsk, mitt språk, liksom.
Så, ja, så kom snakke litt da. Og resten er historie. Resten er historie. Ja, ja. For den låta, det var en sånn som bare treffer. Og ja, det var ganske dyrt. Når skjønte du at, oi, sant, dette, dette blir svært. Kan du liksom huske en sånn spesiell ting? Jeg husker jeg tok opp EP-en og liksom hadde ikke så store forventninger. Jeg håpet veldig at det skulle bli hørt og at musikken skulle komme frem. Men jeg forventet ikke at det skulle bli så stort som det var. Men jeg husker når Kronprinsen var på Lydverket, og de spurte han, hva er det du hører på nå til dags? Så sier han, Admiral snakker litt med Marius. Da... Da skjønner man at det er løsnet. Ja. Ja, det var ganske spesielt. Ja. Mm. Og nå da, hva har du gjort med deg at du plutselig er altså faktisk talt en av landets virkelig store artister som ligger øverst både på lister på radiospilling og strømmetjenester og så videre? Det har gjort meg faktisk mer ydmyk. Jeg er virkelig velsignet. Jeg lever drømmen min akkurat nå. Og veldig takknemlig for at folk liker musikken og støtter musikken. Mm. Da du kom så var du en fremmed. Mm. Selv om du ser ut som en nordmann, så var du en fremmed. Ja. Nå da? Er du hjemme her? Litt. Litt. Jeg savner Afrika, jeg må si det. Det er der jeg er født og oppvokst. Men jeg føler at jeg kjenner den norske kulturen mye bedre nå. Nå har jeg reist rundt hele landet mer enn en vanlig nordmann, holdt jeg på å si. Og lært å kjenne Kari og Ola litt bedre. Mm. Men synes du at nordmenn er et rart folkeslag? Altså... Nei, jeg skal ikke si rart. Jeg skal ikke si rart, men det tar litt tid før man kommer inn på. Det er et skjold man må gjennom da, for å bli akseptert da. Mm. Mm. Du har selvfølgelig med deg bandet ditt, og skal spille en låt for oss fra det nye albumet ditt. Men mora mi blir så sur på meg hvis jeg sier stygge ord på TV, så jeg kan ikke si titlen på den låta. Du kan ikke det. Du må si den selv. Ok. Vi kan bytte det om hvis du vil. Nei, det er greit. Altså, jeg er ikke så skvetten. Det er mora mi som blir irritert. Okay. Unnskyld, mamma. Fy faen heter den. Men du, vet du hva, da skal du få lov å gå bort til bandet ditt, Global Citizens, som skal få ta plass her. Og så vil jeg bare si tusen takk for praten. Takk. Og til dere, barnevernsproffene og Forandringsfabrikken, alle sammen. Tusen takk skal dere ha! Og her kommer altså låta. Som jeg ikke kan si titlen på. Vær så god! Admiral and Antistede, Global Citizen Tistede. Hør på dem igjen. Gå sånn her, og fy faen du ser bra ut. Se du blåser meg vekk som dynamit eller krutt igjen. Og fy faen du ser bra ut. Se du får meg til å angre at vi noen gang gjorde slutt igjen. Og fy faen du ser bra ut. Se du blåser meg vekk som dynamit eller krutt nå. Og fy faen du ser bra ut. Se du får meg til å angre at vi noen gang gjorde slutt. Ei, lenge siden hvordan står det til? Har du fått en mann til å behandle deg sånn som du vil? Hun svarer meg nei, hun har fortsatt single. Hun har prøvd ut et par, men de får det ikke til. Hun har rommet den på zebra utlista. I hodet mitt har visse ting har blitt klistra. Før var du madame, og før så var jeg mistet. Løfter deg opp, og jeg nu vet jeg blir fristet. Jeg tar det rolig, og det vet jeg spiller med. Jeg spør hvor hun skal, om jeg kan følge henne ned. Hun ser på meg, og svarer jeg med glede. Og før du vet ordet av inn i huset, kom! Og fy faen, du ser bra ut. Se du blåser meg vekk som dynamit eller krutt nå. Og fy faen, du ser bra ut. Se du får meg til å angre at vi noen gang gjorde slutt igjen. Og fy faen, du ser bra ut. Se du blåser meg vekk som dynamit eller krutt. Hey. Og fy faen, du ser bra ut. Se du får meg til å angre at vi noen gang gjorde. Hvem det kaos som har riket Katrina? Jeg ble spurt om jeg syns den var fina. Sannheten kom frem og jeg kunne ikke live. Sånne inn i ene og jeg svarte dette her jeg sa. Smilen din er denne eksklusiv. Tanning
endast denne 6-7. Glemmer aldri hvordan vi hadde 6-7. Og så at sola kom og ble du mistet din lyd. Gikk som det gikk, det ble ikke meg og deg. Men fy fan så godt du tar vare på deg. Skjønheten jobber over tid, den blir ikke noe lei. Hva gang jeg ser du, then you know I feel nice. Kom! Og fy fan du ser bra ut. Til du blåser meg vekk som dynamit eller krutt igjen. Og fy fan du ser bra ut. Til du får meg til å angre at vi noen gang gjorde slutt igjen. Og her er min art at du ser bra ut. Til du blåser meg vekk som dynamit eller krutt igjen. Og fy fan du ser bra ut. Til du får meg til å angre at vi noen gang gjorde slutt. Hey. Gjør det du gjør, stiger graden opp. Beveger deg fra bunn i grunn og rett opp til topp. Det du gjør, det jeg sier har ikke tid til noe tap. Fortell meg det du gjør, jeg har ikke tenkt å si stopp. Hey. Hvordan du gjør det fanger oppmerksomhet. Hvordan ting går, det kan bli ganske het. Hvordan du ser ut, jeg må si at du er blest. Si det om igjen, si det om igjen. Hey. Gjør det du gjør, stiger gradene opp. Beveger deg fra bunn i grunn og rett opp til topp. Det du gjør, det jeg sier har ikke tid til noe tap. Fortell meg det du gjør, jeg har ikke tenkt å si stopp. Kom! Og fy fan, du ser bra ut. Til du blåser meg vekk som dynamit eller krutt igjen. Og fy fan, du ser bra ut. Til du får meg til å angre at vi noen gang gjorde slutt. Fy fan, du ser bra ut. Til du blåser meg vekk som dynamit eller krutt igjen. Og hele min hatt at du ser bra ut. Du får meg til å angre at vi noen gang gjorde slutt. Lord of his mercy. Global citizen til stede. Admiralene til stede. Vi ses, takk for i kveld!